Radioresepsjonens lokale nyheter. Vi begynner i Enebakk Avis, som hadde på forsiden av sin printutgave denne dramatiske overskriften: skrøpelige forhold på Ignagard, kantinestolen knakk. Det er et eldresenter vi skal til. Saken i seg selv handler da om at det heldigvis ikke var en eldre som satt på den stolen som knakk, men en yngre. Fikk ikke også den rødgrønne regjeringen skylda? Jo, det tror jeg. Ja. Det var den gamle regjeringen må gå. Ja. Nei, stemmer det godt? De må gå neste gang hvis de får makta igjen. Det er ikke så interessant selve saken helt til du kommer til vedlikeholdslederen, som forteller at det var nytt for han at stolen i kantina er så skrøpelig at de har begynt å falle fra hverandre, det vil si den ene som knakk. Og han skal gå en runde på dette, og så videre. I tillegg så er det et oppfølgingsspørsmål her. Flere opplever det som skittent i kaldgangene på senteret. Når det gjelder kaldgangene, så skal de feies i løpet av november. Dette har vi snakket om helt nylig. Har dere denne feieprosessen ofte? 1-2 ganger i året. Da kan vi vel slå fast at de som mener den er litt skitten, med all sannsynlighet har rett. Det er, å feie gangen 1-2 ganger i året, det er ikke for ofte. Nei. Selv det kan jeg også forstå. Ja, jeg skjønner det også. Ja, ja.